President, dette er en litt klassisk debatt hvor alle er enige om det som er proposisjonen, og så blir man riv ruskende uenig i det øyeblikket debatten kjører litt ut på siden og kanskje i grøften. Det har kommet de vanlige påstandene om at regjeringen ikke gjør nok, og ikke har gjort noe når det kommer til sosial dumping og arbeidslivskriminalitet og så videre. Og det er påstanden som rett og slett bare ikke er riktig og må avvises fra denne talerstolen. Alle er enige om at transportsektoren har særskilte utfordringer når det kommer til arbeidslivskriminalitet og annet juks, men regjeringen har virkelig vært offensiv i håndteringen av dette spørsmålet. Man har samlet partene i arbeidslivet om en skikkelig dugnad for å få bedre vilkår og anstendige arbeidsforhold. Vi har fått på plass nye regler for tilsyn, for eksempel med verksteder, effektive reaksjonsformer mot de som bryter reglene. Det er en enorm styrkning av samarbeidet mellom de ulike kontroll- og tilsynsfunksjonene. Altså Statens vegvesen, politiet, arbeidstilsynet, tolletaten, skatteetaten, alle samarbeider mye bedre enn tidligere. Nå kan tolletaten også gå ut og kontrollere kjøretøy. Dette er helt nytt, og dette er veldig viktige verktøy i kampen for å bekjempe den kriminaliteten vi ser. Vi kan også holde igjen for eksempel vogntog fra utlandet med hjullås for å sikre veiene våre. Så disse påstandene om at det ikke gjøres nok er rett og slett ikke riktig, president. Så det er fortsatt mye som gjenstår. Jeg håper at alle partiene fortsatt vil bidra sammen til å håndtere utfordringen. Jeg er veldig positiv og optimistisk med tanke på de nye tonene fra representanten Myrli. Det er både moderne og fremtidsoptimistiske takter fra en som har vært kjent som en sterk forsvarer av for eksempel analoge takstameter. Så hvis han er villig til å gå inn på regjeringens forslag om mer digitale løsninger i den bransjen, så kanskje vi har noe å snakke om, president.